mange meninger om hvilken spillestil som best I fotball. Ja, skal det være 4-4-2 eller kontringer eller diamant på midten? Den beefen der, den gidder ikke vi å fronte. Vi kjører vår egen stil. Gangster-style fotball, det handler om å blæste striten, eller the gata, inn I fotballen. Det handler om å crunk it up og bare own that shit. Yeah! Yo, where's our lunch money, bitch? I gangsta rap så handler det mye om å skryte av seg selv, ikke sant? Bragge. We be the freshest, the coolest, the best motherfucking footballers. Game on! Game on! Forløpig vi de eneste som spiller fotball gangsta-style. Så vi nødt til å spille en vanlig liga, da. Men vi representerer jo G-stilen to the fullest, uansett. What's up, fucksuckers? Boom, yeah, oh, that's how I play over the line. En ting vi ikke driver med, det sånn fame I filming som pussies and ass lekkass driver med. Ja, men det synes jeg faktisk et veldig bra prinsipp, da. No fool! Filminga skal jo være gangsta! Så selv om vi har stilen inne, så har vi kanskje litt å gå på når det gjelder fotballen, da. Say what? Tenker du at det greit av og til å score et annet mål? Nigga, please! Yo, yo. Penalty, og kick the ball in the net, pick out, bitch, boom, get ready with the ultimate, the older rats, and get out of that shit, oh, yeah, woo! Alright, formation swap, du spiller East Coast, jeg spiller West Side, og du South Central. South Central? Det DM, defensiv midtbane. Fotball, det et spill med masse regler. Men gangsta-stylen jo imot autoriteter. Akkurat den biten kunne kanskje tone opp litt ned. What the fuck, man? What are you locking my ass up? Fuck you, football police! Men faktisk, noen ganger så det en fordel med gangsta-fotball. Det greit. Hey, ho!